Den engelske korvetten Lagos Bay har vært på Norges besøk og var blant annet innom Tønsberg. Offiserer og mannskap marsjerer til engelske sjøfolks gravsteder. Etter Jyllandslaget i forrige verdenskrig drev en rekke britiske sjøfolk i land med Tønsberg, og de omkomne fikk sitt siste hvilested på kirkegården der. En minnestøtte er reist, og ved denne la kommanderende offiser ned en krans som en hilsen fra den britiske marine.